Vi var begge med i både den nasjonale og internasjonale Grand Prix-finalen. De skal nå konkurrere mot hverandre i stjernekamp, men først og fremst så Didrik og Alex kjernegutter fra Porsgrunn, som nå hjemme på ferie hos mutteren. Det deilig. Det fint altså. Alex, hvordan å være hjemme? Fantastisk, som hver eneste gang jeg hjemme. Det kjøre inn i telemarksporten, se eventyrlandet på venstre side. Det er villepuls med en gang. Didrik, selv om ikke helt sommeren kom nå. Er du fornøyd med kosteren? Altså, jeg tenker, det her jo helt topp. Nå har vi hatt fint vær i hele dag, og akkurat når sendingen starter, så ryker stemmen, og så begynner å regne. Men vi kan ikke jo bli for det. Skal vi bare si at vi later som det sommer? Det sommer. Ja. Det fint. Det fint. Hvordan, altså, hvor ofte du hjemme? Jeg prøver å dra hjem så ofte jeg kan. Nå er det klart at det har blitt litt mindre med året. Nå har jo kjæresten min og sånn, hun har ikke det samme forhold til Porsgrunn som jeg har. Jeg fra Notodden, vet du. Så det ikke det samme. Kjæresten din? Ja, jeg fra Notodden. Ja. Så det blir liksom noe litt annerledes, men det klart vi reiser hjem så ofte vi kan. Ja, og selv om det begynner å regne, så koser vi oss. Vi har det så fint. Jeg snort med litt regn. Vi er vant til det. Selv om dere bor i Oslo, har du holdt på dialekta, grenlandsdialekta? Jeg prøver så godt jeg kan å holde den så brei som den har vært, fra Flåtten og fra Grønli. Det er mange av kompisene som merker at jeg har vært i Oslo, men ikke så mye, og det er jeg veldig glad for. Og jeg får jo ofte høre at når du har vært hjemme og kommer tilbake til byen, da, og du med noen som fra Oslo, for eksempel, så hører du liksom, ja, nå har du vært hjemme. Nå hører du at du har vært hjemme her. Ja, ikke sant? Det merker du. Med en gang. Ja. Så det er viktig, det. Ja, ja. Dere jo veldig med i en veldig eksklusiv klubb. Dere som har vært med i Eurovision Song Contest-finalen. Går an å beskrive hvordan den følelsen var å være med der? Det var mange som prøvde å fortelle, i hvert fall meg, hvordan det skulle bli og hvordan det var. Men jeg skjønner jo nå at det var ikke nødvendig å fortelle noe, for det var noe du må oppleve selv. Og det er det sykeste jeg har kjent på kroppen og på... Ja, du vet jo. Det jo helt sinnssykt. Det som litt spesielt er jo at det en prøvelse, ikke bare for at du skal synge og gjøre det her bra, men det en prøvelse for hun også. Og jeg vil jo si at jeg snakket med Alexander før han skulle bli med på det her, og jeg sa bare, du skal være glad at du har den erfaringen du har fra artistkarriere og tidligere ting som han har vært med på. Det deilig å ha det i ryggsekken. Du hadde ikke det? Jeg hadde jo ingenting. Jeg kom rett herfra, og så rett inn i det her gærenskapen. Så det var en heftig overgang. Var det litt too much? Det kan jeg si. Jeg var nesten litt redd til tider, så det var ganske heftig, altså. Men du er jo operasanger. Hvordan startet operakarriere her i Porsgrunn? Ja, altså operasanger, jeg er litt forsiktig med å kalle meg det. Jeg har en utdannelse i klassisk sang, og jeg vil jo si at den startet jo med Anders Vangen. Det ikke noe tvil om det var han som skyld i at jeg driver med det jeg driver med. En lokal storhet innen sang og opera her i Porsgrunn, som dessverre døde for noen år siden. Rett og slett. Og han har gjort veldig mye fint for byen vår, og blant annet fått meg til å begynne å synge opera. Og det var egentlig starten. Kom hjem til han, og han var egentlig ganske klar over at opera skulle jeg i hvert fall ikke synge. Nei. Men det fikk en... Og Alex, du skal jo prøve deg på opera hvis du kommer så langt i stjernekamp. Det får vi håpe. Har du noen tips til Alex sånn opera-wise? Altså, jeg tror nok at det er lurt å tenke at opera er... Det var jo en gammel, veldig gammel og egentlig utdatert måte å synge på. For at nå har vi mikrofoner, så vi trenger jo ikke den på en måte bæringen som vi hadde, som de måtte ha den gangen for å komme gjennom et svært orkester, for eksempel, ikke sant? Eller en stor sal. Men det jo en måte å synge på som du prøver å skape overtoner som kan bryte gjennom lufta. Da. Ja. Og den enkleste måten å forklare det på vel egentlig et barneskrik. Hvordan altså, høres det? Hvordan en baby skriker, da. Men det liksom tanken bak, da, hvor du kan si at fra naturens side så vil jo babyen, den vil bli hørt av mora si, og da lager den lyden som kanskje mest intens, som du på en måte bryter igjennom, da. Kanskje mye jungelstøy, eller jeg vet ikke hvordan det var før, men ikke sant? Tarzan, liksom. Ja, litt sånn. Den. Ja, men du skjønner, venner. Så det egentlig, hvis du skal på en måte gi deg ett tips, da, så det egentlig bare å
opp litt babylyder og prøve å få tenk det og så prøve å ta det inn I sangen. Det her taktikk, vet du, fra Didriks side. Dere konkurrenter. Her har dere mye å snakke om. Her det mye som skal øves på. Det der skriket der kommer til å komme seg litt grann utover. Ja. Dere får lykke til med det, og imens må dere kose dere glugg hjemme hos mutter Tusen I Porsgrunn. Takk skal dere ha for at dere kom. Takk.